den er fint nå. Det er ikke så bratt her. Seks, ja. Så sannsynligvis kan det bli 7 minutter. Det er kjempebra. Jeg bare trenger litt å passe på min fot. For jeg har ingen vondt nå, men jeg løp i dag 60 kilometer før. Og ja, da må jeg bare prøve å løpe og gå litt av og til. Mer og mer. Ja, skjønner du. Det er kjempebra, men jeg kan også ha en drømme, så. Fordi jeg liker å spille litt alt, så rockmusikk, men jeg liker best klassisk musikk. Men det er vanskelig. Jeg mener, problemet er hver dag for meg er helt full. Jeg jobber, jeg trener, minst en time per dag, eller 22 timer. Og så kanskje andre ting, shopping ting, butikk, i post. Da, jeg spiller gitar kanskje det Silvestre. Men det er bare for fottur. No. Ja. Jeg skal bare ta på. Du ser. Der oppe, så er det vanskelig. Kommer ikke? Du skal ikke aflevere en cykel, det er bare...